Ja, da befinner vi oss i bilen på tur ut av byen, og hvor er det vi skal fiske, Marius? I dag skal vi til Solevannet, og Dork, hovedsakelig etter ørretta, men det kan være henne at det blir røy eller to også, så jeg hører med. Så vi har vært så heldige å få lånt oss en båt av en meget snill hyttenabo, så vi får se om det blir noe ørretta i dag, men vi har fått trua, ikke det? Jeg har veldig god trua, veldig god trua. Rett årstid, tror jeg. Ja, veldig rett årstid. Fisken. Og den er ikke så gæren der, så den er rødt. Jeg får være klokka å se den her til nå. Ja, så, og, ja, den er ikke chill også, liksom, men... Er det han, da? Nei, så klarer vi å se den. Ja, den bruker han, så er rødt. Den bruker han, så er rødt, det er det. Ja, da står den som fast i... Din! Der ja! Yes! Rett på! Rett på! Deilig! Deilig, deilig, deilig! Konge! Konge, den er... Direkt hos 4,50! Skal jeg datt av i... Vi er over! Så, så! Ja, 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 ja! Åh! Yes! Patrick, da har vi faen funnet spotten her, så tror vi... Ja, fin fisk. Ja, fin fisk. Jævla fisk. Lille. Ja, det er ikke bare å ta den opp her, den er ikke. Å, come on. Hva er det? Det var jo sin jævla fin øre, da. Ja, veldig, veldig, veldig fin øre. Veldig, veldig, veldig fin. Nice. Jeg er inn for siste gang her. Ja, det er både litt kaldt og mørkt her, så da... Ja, da gjør vi oss. Vi gjør det. Det ble den ene. Ja, vi er egentlig greit fornøyd med det. Det har bare vært en liten kveldsture her. Ja. Det har vært det. Så glemte vi å filme noe i veien, men den var altså da 410 gram. Så ja. Det er fin stekfisk. Absolutt, absolutt. Ja, da var vi omsider kommet tilbake i bilen, og ja, fornøyd med turen vår. Ja, en sånn brukende fornøyd. Med en ørret i hvert fall, det var viktig. Det var ikke den største i verden, men det gikk for en par-tre timers kveldstur her, så det var så, ja, det er fornøyd, det er fornøyd. Ja, og så har vi noen ting vi har lyst til å si da her nå på slutten av videoen. Så jeg vet ikke om du bare skal ta det. Ja, jeg kan ta det. Ja, først og fremst så har dere sikkert merket at videoen her, den er litt bedre redigert enn de tidligere videoene på denne kanalen. Og det handler rett og slett om at Patrick har overtatt redigeringsansvaret på kanalen. Og det kommer til å merke, så jeg tror videoen kommer til å bli vesentlig bedre enn det. Ja, og i tillegg så var det et spørsmål.
så blir det stille dere helt til slutt her. Mm. Og det er for at vi kommer ut til å lage ukentlig video nå, sånn som vi har lovet. Så da lurer jeg på, vil dere helst se ferskvannsfiske eller saltvannsfiske? Ser du videoen her, legg igjen en kommentar nederst i kommentarfeltet og si hva du liker best å se på. Perfekt. Og ikke glem å abonner på